Takk for det, dirigent. Kjære landsmøte. Jeg stolt av å tilhøre et parti som tør der andre tier. Et parti som alltid våger der andre feger ut. Vi et parti som skal være villig til å gjøre hverdagen enklere for folk flest. Og nå det på tide å vise det. Vis at vi enkeltmenneskens siste skanse. Derfor, kjære landsmøte og kjære partivenner, mener jeg at vi som parti skal si ja til å tillate surrogati under trygge norske rammer. Jeg vet at det ikke er en menneskerett å få barn, men vi må ha forståelse for at norske par ønsker barn når det finnes trygge medisinske løsninger som kan hjelpe, bare ikke i vårt eget lille trygge hjemland, Norge. I Norge i dag kan ikke par som sliter med å få barn benytte hverken surrogati eller eggdonasjon, for dagens bioteknologilov sier nei. Da synes jeg det rart at vi som parti ikke kan si ja til surrogati, når vi allerede har sagt at vi for eggdonasjon. Jeg ønsker ikke at det skal være sånn i Norge. Det at par som ønsker barn tar en stor risiko, og i enkeltes øyne blir ansett som kriminell bare for å oppnå drømmen om å bli en større familie. Vi skal ikke moralisere hvordan folk velger å få barn. Jeg er derfor tilhenger av at surrogati skal få være lov under trygge og gode rammer her i Norge. For kjære landsmøte, vi må ta inn over oss. Surrogati skjer. Mange i dag velger å reise til Nederland, Danmark eller England for å få oppfylt drømmen sin om å få et lite barn. Her kan kvinner være surrogatmødre for søsken eller nære venner uten å få betalt for jobben. For meg er det helt naturlig at FRP støtter en ordning hvor for eksempel en søster hjelper en annen barnløs søster dersom hun ikke kan selv få barn. Dette bygger på våres ideologiske tankegang og et frihetsprinsipp som er ryggrad i dette partiet. Og det setter barnet i sentrum når vi nå kan være det partiet som ikke ser rart på barn født gjennom surrogati, men heller anerkjenner barnet for den han eller hun er. Kjære landsmøte, jeg må få gjenta meg selv. Vi skal ikke være dem som moraliserer hvordan folk velger å få barn. Vi skal være det partiet som strekker ut en hånd til dem som sliter med å få drømmen sin oppfylt, og som setter barnet i sentrum. Surrogati skjer, og da er det bedre at det skjer i trygge Norge, ikke i utrygghet i utlandet. Takk.